Vet du hvorfor vi har vinterferie i Norge? For å si det sånn, det har ingenting med Bibelen å gjøre. Vi kan faktisk takke den tyske okkupasjonsmakta for den første nasjonale vinterferien. Året er 1942. Det er krig, og Norge er okkupert av Tyskland. Vinteren er kjempekald, og for å spare penger på brensel til å varme opp skolebygget, så bestemmer tyskerne seg for å holde skolene stengt. Men allerede på 30-tallet så begynte man med en fridag i ny og ned, dersom det var god vær. Det ble nemlig sett på som helsebringende å komme seg ut på ski i en periode der det var mye tuberkulose her til lands. Etter krigen tok man folkehelsa skikkelig på alvor, så denne brenselsferien blir til en slags sportsferie. Vi kan også se på vinterleikene i 1952 som et slags startskudd på denne tradisjonen. Det sier kulturhistoriker Bente Clausen til TV 2. Da ble vinter-OL arrangert i Norge for første gang, og skoleelever over hele landet fikk fri. Og fra og med 1957 så har de fleste barn i Norge hatt vinterferie en uke i året.